Den lå veldig tett opp til en Beatles-låt som heter Rain. Så dette her fikk vi ta og løpe ut. Men den kom hit, vet du, og sier gutta her, nei, vi kjører ikke Beatles-versjonen, vi kjører i Marvels, i Kings eller et eller annet. Men så, jeg er litt usikker på hva det ble, men nå blir det altså da voksne herre-versjonen. Isbjørn. Isbjørn i deg. Det er spennende. Så sa det då. Han var det. Han var det. Han var det. Han var det.